man kan si at hvis da en aksjonær selger aksjer til en annen aksjonær eller en ny aksjonær, ja. Og den aksjonæren derved får mer enn 2/3 flertall, mm. så kan det være en medsalgsplikt. Og 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Maurits Årskog. Takk. Nå det gode gamle advokat-teamen igjen da. Ja. I dag så har jeg noen spørsmål rundt det med kontrakter. Både generelt så har vi jo veldig mye konflikter som starter på muntlige avtaler mm. som på en måte ikke har kanskje vært satt ned og satt i system da. Så at eksempelvis du og jeg starter et firma sammen og vi har liksom en intensjon om at vi skal drive ditt og datt og så går det noen år og så blir det trøbbel. Ja. Hva skal til, eller hvordan skal jeg få en kontrakt til å fungere alt det på siden? Når er den gyldig, og hva bør du liksom tenke på når vi skal sette opp et sånt? Altså, hvis du tenker kontrakter generelt, så kan en muntlig avtaler være like bindende som en skriftlig, sånn i utgangspunktet. Ja. Men det blir jo mer bevisproblematikk da, for hva som er avtalt hvis det er muntlig enn hvis det er skriftlig. Det er sånn helt sånn generelt. Men hvis du tenker på en sånn situasjon som du beskriver nå, at man starter en eller annen virksomhet sammen, så vil det være litt mer sammensatt enn bare lage en kontrakt. Altså, da tenker jeg at det første man må finne ut er på en måte hvilken organisasjonsform skal man ha. Ja. Skal man drive et aksjeselskap? Så vel kanskje er det mest vanlig da, hvis det er flere som går sammen og skal drive en virksomhet. Så må man jo først fastsette aksjonærposisjonene, aksjene hver skal ha. Man må lage vedtekter for aksjeselskapet. Man kan også ha en aksjonæravtale. Og det utgjør rammeverket. Og hvis du tenker, og spørs det hva slags virksomheter du tenker, da, men man har jo alle mulige modeller, alt fra såkalt naken inn, naken ut. Det er mest vanlig i firmaer som på en måte ikke eier noe, men som skaper store verdier. Ja. Altså et eksempel på det kan være advokatfirmaer, ikke sant? Ja. De skaper verdier på arbeidet sitt, men det ligger ikke så mye gjenstander av verdi i firmaet. Nei, det er firma i seg selv, gruppa, som ja, har en verdi. Ja, og de menneskene som er der, og pluss da sikkert en goodwill som kan være knyttet til en merkevare, for eksempel. Ja. Sånn kan det sikkert kanskje også være i en sånn type virksomhet som dette her, selv om du sikkert eier noe utstyr, men det er ikke utstyr i seg selv som er verdien. Nei. Ja, utstyr kan jo alle kjøpe. Det kan alle kjøpe, ja, men kundetilfanget kan man ikke kjøpe. Nei. Så da er det jo spørsmålet om å velge en modell for dette her, om man da en type, hvis du bare, en modell kan jo være at man bare hver eier så mye aksjer, da vil, og ikke avtale noe annet, så vil jo da det resultatet som blir en hvert år, det vil jo kunne deles da forholdsmessig på aksjonæren, ikke sant, etter utbytte. Men der har du noe forhold til hvem som eier hva, og hvor mye, for det er jo noen prosentsatser der også. Det er det, og det bør man være klar over det. Altså hvis du går inn i et, altså aksjeloven er jo bakgrunnsretten for disse problemstillingene. Ja. Og da er det jo sånn at aksjeeierne, de møtes jo på generalforsamling for å treffe beslutninger. Det skal i hvert fall være en generalforsamling i året, holdes i utgangen av juni måned. Og de fleste beslutninger som treffes på generalforsamling, det er vanlige flertallsbeslutninger, altså mer enn 50% stemmer for noe. Så har man noen type beslutninger, trengs da kvalifisert flertall, det vil si 2/3 flertall. Ja. Det er blant annet å endre vedtektene. Og så er det sånn at hvis det er en aksjonær har mer enn 90%, så kan det i visse tilfeller tvangsutløse resten av aksjonærene. Og det vil si at tvangsutløse resten av aksjonærene? Ja, altså du taver, kupper da, hele selskapet. Da. Ok, da kan jeg bare si at jeg skal ha dine 10% mer ut, så ferdig. Du må betale for det, ja. Etter en verdsettelse, men det er en del regler rundt det. Og dette her gjør jo at hvis du går inn som
aksjonær i et selskap hvor en annen aksjonær eier mer enn 50%, ja. Så må du på en måte akseptere at du har egentlig ingenting du skulle ha sagt. Nei. Fordi de aller fleste beslutninger er jo ved flertall eller mer. Ja. Så da kan du ikke bestemme hvem som skal sitte i styret. Det er den som har flertall som bestemmer det. Og det, har jo noe, det må man tenke på hvis man skal gå inn i et firma. Da, hvor man skal eie, om det er en aksjonær som der eier 50% eller mer. Ja. Og enda verre er det hvis en aksjonær da, eier 2/3 eller ja. Mer. For da har den aksjonæren sikret enda større rettigheter. Ja. Og enda verre igjen blir det hvis da en aksjonær eier 90% eller mer. Og det har jo noe betyd for verdien av de aksjene du eier. Og derfor så er det jo veldig vanlig å lage for eksempel aksjonæravtaler. Okay. Som sier, altså nå i dag for eksempel så har jeg sittet masse med en aksjonæravtale knyttet til ja, det er en bestemmelse som er veldig vanlig, og det er jo at man kan si at hvis da en aksjonær selger aksjer til en annen aksjonær eller en ny aksjonær, ja. Og den aksjonæren derved får mer enn 2/3 flertall, så kan det være en medsalgsplikt. Det er litt, dette blir litt komplisert, ja. Men liksom, du kan jo tenke deg at hvis du er da, la oss tenke at du er aksjonær i et selskap, ja. Ingen har der mer enn 50%, nei. Altså ingen enkelt aksjonær, og ingen har da naturligvis mer enn 2/3, og ingen er mer enn 90. Og så er det noen aksjonærer som ønsker å selge aksjene sine til enten en utenforstående eller en eksisterende aksjonær i firmaet. Og hvis det salget gjennomføres, så får for eksempel den ene aksjonæren mer enn 50%, eller kanskje enda verre, mer enn 2/3. Da blir dine aksjer mindre verdt. Ja, for da har jeg null råderett da. For da har du mindre, skulle sagt. Da ja. Ligger egentlig all makt, eller i hvert fall nesten all makt, hos den ene aksjonæren, som har mer enn 50% eller mer enn 2/3. Mens det før var spredt, ikke sant? Man kunne jo gå... Der kunne du ha en diskusjon, liksom. Men... Kunne ha en diskusjon, men hvis det er en som eier mer, så er det... Har du ikke mye, skulle sagt. Og da, i det øyeblikk det skjer, så blir jo dine aksjer mindre verdt. Ja. I praksis. Hvis du skulle selge dem, så er det mindre attraktivt å kjøpe aksjer i et selskap, hvor en annen aksjonær har mer enn 50% eller mer enn 2/3. Og det gjør at det er veldig vanlig i aksjonæravtaler å innta bestemmelser om tilbudsplikt, som det kalles, eller medsalgsrett. Det vil si, typisk eksempel, hvis jeg da eier aksjer i et firma, du eier aksjer i et firma, og så skal jeg selge aksjer til en tredje person, ja. Og han ved det overdragelsen blir eier av mer enn 50%. Så kan det være i aksjonæravtale inntatt bestemmelser at hvis jeg gjør det, så skal du ha rett til også å selge dine aksjer til samme pris. Ok. Ja. Da er du sikret verdien av aksjene. Da slipper du det å dumpe eller få redusert verdien av aksjene. En sånn medsalgsrett, da, ikke sant? Hvor jeg, hvis jeg skal selge til noen, og den blir mer enn 50%, så er jeg forpliktet til å skaffe et tilbud også til deg, sånn at du også kan selge. Altså, du kan rømme ut bakdøra, ikke sant? Du ja, også, ja, ja. Hvis du vil. Så, og sånne ting er jo, sånne ting som vi snakker om nå, det er jo de færreste hvis du starter et firma som tenker så grundig gjennom sånne forhold. Man starter, og så blir litt til etter... Ja, veien blir til mens man går. Men sånne ting bør man jo i hvert fall underveis da bli litt mer og mer klar over. Da. La oss si, hvis jeg skal sette opp et AS nå, som to kamerater. Hva bør vi tenke på? Hva bør jeg tenke på da? Dette er på en måte, ser veldig lovende ut. Vi går inn med noen kroner alle sammen. Vi går inn og skal begynne med det der. Hvilken avtale bør jeg ha til grunn da? Altså, i forhold til holdingselskaper og diverse, er det noen ting jeg bør tenke på som bør egentlig være inne fra dag 1? Ja, det er mye du kan tenke på. Altså, hvis du nevner først holdingselskaper, da. Så nå vet man, når man starter en av virksomhet i et AS, så vet man jo aldri helt om dette går bra eller ikke fullt så bra. Men effekten av et sånt holdingselskap, hvis du tenker det, da, de er jo først og fremst for da å redusere skattebelastningen hvis du tjener gode penger. Okay.
For la oss si du og en kamerat starter et firma. Mm. Enten kan jo du eie dine aksjer privat, mm. og kameraten kan eie sine aksjer privat, eller du kan ha et holdingselskap. Sånn, ikke sant? Du har et, det firma dere har sammen, og så et holdingselskap som eier aksjene i det, og så eier du aksjene i holdingselskapet igjen. Mm. Og effekten av et sånt holdingselskap, det er jo først og fremst at holdingselskapet kan jo ta ut utbytte fra driftsselskapet, mm. uten at det blir belastet skatt av utbytte. Ok, så da kan det, de pengene få lov til å ligge i holdingsselskapet? Ja, det vil si, men hvis du tar dem ut privat, så må du da betale skatt av denne utbytte. Og da tenker jeg, hvis du, la oss si du tjener gode penger, og du ikke skal forbruke de pengene, mm. men investere dem videre, mm. så har du jo mer å investere for, hvis du har et, en holdingsselskapsstruktur, ja. Enn hvis du har du eier aksjene direkte privat. Da. Det er det som er tanken bak holdingselskapet. Det er effekten, og det er som hoved... Er det en sånn skattehøl, rett og slett? Nei, det er ikke skattehøl. Det er helt bevisst. Altså, dette, det er et villet regelverk og gjennomtenkt regelverk, så det er ikke noe... Vi kan ikke kalle det et skutthøl, men regelverket er noe sånn at... Et sånt holdingsselskap betaler ikke da skatt på utbytte det mottar, men det betaler skatt når du tar pengene ut av holdingsselskapet. Ja. Så da lar den pengene kunne ligge i næringen så de kan reinvestere i... Ja, da har du mer å investere for, ikke sant? Ja. Enn om du skulle tatt pengene ut og så brukt dem. Ja. Og så er det også kan være en struktur, typisk dette med holdingsselskap eller morselskap kan jo også være aktuelt i... Hvis du tenker... Altså det er jo ikke så aktuelt som en virksomhet som dette, men mange virksomheter eier jo en del eiendeler, altså entreprenører for eksempel, eier maskiner og, som kan være ganske kostbare. Og da er det jo ikke helt ukjent at du typisk har to selskaper, at du har først et driftsselskap, mm. hvor egentlig all driften er og all risikoen ligger. Ja. Og så har du et morselskap som eier alle maskinene og alt som er av verdi, altså gjenstander, mm. som du bare leier ut da, til driftsselskapet fortløpende. Og gjennom det så man vet jo, man holdt på en stund at man kan jo komme opp i kinkige situasjoner og gå på en smell. Og ikke sant, hvis du da går på en smell i driftsselskapet i en sånn struktur, så taper du på en måte ikke verdiene. Nei. Dine, da vil det kunne gå konkurs, det selskapet, hvis det går galt, ikke sant? Men da har du på en måte maskinen i behold, for det ligger i et morselskap. Mm. Så det er jo noe man kanskje kan tenke på. Det er en ikke uvanlig struktur, men det er jo færreste altså, sånne små entreprenører som starter sånn. Mm. Dette blir jo gjerne mer en tankegang, at etter hvert man holder på en stund, og kanskje vokser man, og så ser man at... Her er det jo en del risiko, og det kan begynne kanskje å bli en del eiendeler, og det er på en måte kanskje liksom livsgrunnlaget ditt, dette firmaet også, at du da begynner å tenke mer. Men da, i sånne situasjoner, så er det en veldig vanlig struktur, for eksempel i entreprenørbransjen. Da. Men la oss si, hvis holdingsselskapet da sitter på lagerbygg og maskinen og sånne ting, da, så kan det holdingsselskapet ha en ganske stiv utleiepris til driftsselskapet. Så driftsselskapet egentlig aldri tjener penger. Men kanskje breaker i null, da, i hvert fall går i minus, men holdingsselskapet gjør det egentlig ganske ordentlig, men de pengene får lov til å ligge i fred. Ja, det går an, og skal det være en sånn armlengdes avstand på liksom, prisingen. Da. Ja. Så jeg tror du kan risikere å få skattemyndigheten på nakken hvis, okay, så du, kan hvis ikke... du både priser helt feil. Det skal jo være reelle noenlunde priser. Ja. Men hva som er innenfor... Det akseptable er jo et skjønn, ikke sant? Så ja. Det er sikkert mulig å komme ganske langt i den retningen du sikter til. Da. Mm. Og det gjør at man kan drive i praksis med mye mindre risiko enn ellers ville gjort. La oss si man går på kjempesmer en ansvarssak, for eksempel, av store dimensjoner. Eller en kjempestor reklamasjonssak, for eksempel. Så er det mye mer behagelig å gå på det med en sånn struktur enn det er hvis Da fortsetter egentlig dagen etterpå bare. Ja, eller hvis ansvarssubjektet eier alt du egentlig trenger for å drive. Men det med konkurs, for det, der hører jeg at folk har fått en karantene. Ja. Men en konkurs, når er det en konkurs begynner å bli straffbar? Hva er det som gjør at en konkurs ikke er greit på en måte? Ja, konkurs i seg selv, det er ikke straffbart. Uansett er det ikke straffbart å gå konkurs. Nei. Det kan det ikke være, men hvis man går konkurs, så er det jo sånn at da blir det oppnevnt en bostyrer, ja.
Og han vil jo gå igjennom for å forsøke å realisere mest mulig verdier til fordel for kreditorene. Ja. Og så kan det være sånn at bostyreren i sitt arbeid blir oppmerksom på forhold som er straffbare. For eksempel regnskap, forhold med regnskapet, skatt, skattetrekkskonto er en sånn typisk, eller sånn typisk sak. Mm. Det er også mye andre forhold som kan ende med at bostyrer sender en politianmeldelse. Hva er det du ikke skal gjøre i forkant av en konkurs da? Hva er det du skal passe deg for, liksom, for at du... Nei, jeg tenker at det er ikke noe spesielt annet at du må passe på å gjøre det mest mulig riktig, for du blir sett i kortet ved en konkurs, og det er jo nettopp derfor sånn økonomiske straffesaker kommer veldig gjerne opp i kjølvannet av en konkurs. Ja, sånn ja. Ja. For da begynner de å gå etter. For da er det en bostyrer som går og ser igjennom dette her. Hvis du ikke går konkurs, så er det jo ikke noe andre enn en revisor og en regnskapsfører som liksom er inne i dette her, hvis med mindre du får et bokettersyn. Ja. Men ved en konkurs så er det en bostyrer som går inn og ser og kan finne ting som man kan velge å politianmelde. Sånne typiske ting er jo at du mangler skattetrekkskonto, at du ikke behandler skattetrekksmidler riktig. Unnskyld, men det kan også være andre forhold. Og så er det jo sånn at en ting er jo det straffbare, annen ting er dette med konkurskarantene som du nevner da. Mm. Det er ingen straffesanksjon, men det er en sanksjon hvis man er ment å ramme, ja det man kan kalle konkursgjengangere. Ja, at det er mange på rappen. Ja, at man da blir rett og slett funnet uegnet til å drive næringsvirksomhet. Hvis du går konkurs mange ganger, så kan det komme. Og da har du gjerne i noen periode, eller en periode, så får du da nærmest et næringsforbud, da, ikke sant? Du får ikke ta roller i selskaper eller drive næringsvirksomhet. Men det er ikke noe som kommer av en konkurs, altså. Nei, da har du flere. Og det er også tilfeller hvor man ser at det er konkurs en gang, så mange spør liksom hvorfor ikke har fått konkurskarantene. Og dette blir jo et skjønn, ikke sant, da, som utøves da. Men altså inne på en konkurs, det ligger jo da i kortet at da har du på en måte ikke penger til å betale, både skatter og avgifter og sånne ting, altså da har du jo rett og slett feilberegnet, eller ikke tjent nok og hatt for mye utgifter. Men så det vil alltid ende opp noen som ikke får betalt da. Sånn vil det alltid være i konkurs, det er jo fordi man ikke får betalt regningene sine, at man går konkurs, og i en konkurs så får jo kreditoren en dividende som det kalles, okay. Altså en prosentandel av kravene sine, hvis de får noe i det hele tatt. Ja. Hvis det ikke er noen ting å hente, så er det ingenting å hente. Da taper man hele fordringen. Men hvis det er noe penger i boet, så blir det fordelt mellom kreditorene etter en rekkefølge, og så etter en dividende til slutt, altså man får prosent av kravet sitt. Men hvis den skylder mye til skatteetaten, da er det jo sikkert straffbart. Det er ikke straffbart å skylde skatt, men det som kan være straffbart, det er hvis du for eksempel har ansatte, og du betaler ut lønn, og da skal du på vegne av de ansatte trekker skatten dems. Ja. Ikke sant? Ja. Og det hvis du da ikke har en egen skattetrekkskonto og ikke trekker den skatten, så kan det være straffbart. Men det er jo den ansattes skatt. Ikke sant? Det er jo ikke skatt av ditt resultat i selskapet, men det er jo skatten av den ansattes skatt av sin lønn. Hvor da du skal ha en skattedirektkonto, rett og slett for liksom forvalte det for staten. Ja, for da putter du penger inn, og så er de penger lost, ikke sant? Ja. Det er jo lost til skatt. Men hvis det at du for eksempel ikke har betalt skatt, eller at du blir skyldig skatt av resultatet ditt i virksomheten, det i seg selv er ikke straffbart. Nei. Men vil det følge deg som privatperson da etterpå, eller vil det bli konkursen og andre ting? Det kommer an på organisasjonsformen, altså hvis du driver et aksjeselskap, så er utgangspunktet at når aksjeselskapet går konkurs, så er det selskap som går konkurs, og du som privatperson som kanskje har eid dette selskapet, skal ikke overta noe av de kravene. Men hvis du for eksempel har drevet det da i et enkeltmannsforetak, så har du jo drevet i ditt eget navn, et privat, og da blir du ikke kvitt gjelda selv om man går konkurs. Det er noen som tror det at liksom ved konkurs så forsvinner gjelda. Men det gjør det ikke når det er privatperson. Hvis du har drevet i aksjeselskapsform, så vil gjelda da til aksjeselskapet.
Det vil jo da du privat ikke hefte for, med mindre det kan være et ansvar du har som styreleder, for eksempel, mm. og ta opptrådt uaktsomt og blir, blir møtt med et styreansvar. Mm. Det kan skje. Så hvis vi går tilbake til det du startet med å spørre om, da, så er det jo hva bør man tenke på hvis man skal starte en virksomhet sammen med noen. Mm. Så et av de forhånd du bør tenke på er jo hvilken organisasjonsform du skal drive denne virksomheten i. Skal mm. du ha det som et enkeltmannsforetak? Eller skal du ha det som et aksjeselskap? Og i hvert fall hvis du velger et aksjeselskap for den virksomheten du skal drive, så har du jo på en måte sikret deg noe mot den risikoen. Mm. Ved at du i utgangspunktet ikke skal bli sittende igjen med gjelda til aksjeselskapet hvis du går gærlig og det blir konkurs da. Mm. Så det bør man jo tenke på. Så, men samtidig så vil det være sånn at hvis du driver en virksomhet som trenger kapital, så er det ikke så lett å skaffe den kapitalen hvis du har bare et aksjeselskap som ikke eier noe fra før. Nei. Så man skal på en måte ikke overdrive effekten av det. Jeg tror liksom at hvis du må låne penger, så får ikke det tomme aksjeselskapet ditt lånt så mye penger i en bank uten at det er en kausjon eller noe sånt i bånd. Så man må nok regne med å eksponere seg noe privat også, men da har man i hvert fall de kreditorene som oppstår gjennom driften. Mm. De er du mer skjermet mot. Ja, ja. Det er det. På en måte, hva, step by step da, hvis du og jeg og en til skulle starte et selskap nå, hva ville du gjort, hvordan kontrakt ville du ha skrevet da? At vi da har 33,3 et eller annet hver. Ja, hvis vi skulle det, ja. Så ville jeg i hvert fall, først så måtte jo etablert selskapet, laget stiftelsesdokumenter, laget vedtekter, mm. og så ville jeg i hvert fall anbefalt en aksjonæravtale tilpasset den enkelte situasjonen. Da. Mm. Jeg ville i hvert fall hatt det. Altså hvis du tenker... Hvilken aksjonæravtale bør det ligge der da? Sånn... Ja, det er ikke egentlig mulig å gi noe sånn A4-svar på i alle tilfeller, for det kommer an på en konkret situasjon, men la oss tenke at vi og en til skulle starte en virksomhet. Og så kan det være at det er kanskje arbeidsinnsatsen der som er det vesentlige. Mm. Det vil jo alltid være ofte i start, hvis ikke det er bare en kapitaljustering. Det vil det være, men det spørs på virksomheten. Ikke sant? Noen ganger så kan det være at det er mer... pengene du går inn med som er det sentrale. La oss si at du er maskinføreren og jeg kjører lastebil, ja. Og tremann er grøftmann og rørlegger. Ja. Vi skal starte et anleggsselskap og vi skal ha en lik en tredjedel hver. Da. Ja. Men da er vi jo litt avhengig at jeg kjører like mye som deg og han jobber. Altså, ellers vil det bli litt... Da tror jeg det i hvert fall vil jeg ha tatt med er for først en arbeidsplikt. Da, ikke sant? Ja. Det bør jo stå noe i aksjonæravtalen at alle skal være ansatt i firmaet og for eksempel jobbe full tid eller ha noen reguleringer rundt det. Mm. Og så er jo også et spørsmål, ikke sant? Hva skjer hvis, en vil ut av firmaet? Mm. Det er ikke så uvanlig det. Nei, kan det bli jo uvennskap eller... Og da er det jo spørsmål hvordan man skal verdsette aksjene til den det gjelder, ikke sant? Og det kan man kanskje ha noen tanker om i forkant. For det er jo noe som lett vil bli en tvist, ikke sant? Du skal ut, og så skal da de tidligere kompanjongene dine overta aksjene. Mm. Så det bør du tenke litt rundt. Det går an å skrive noe om i en sånn aksjonæravtale. Ja, det er vel det jeg først og fremst tenker på. Mm. Men en sånn veldig sånn typisk greie som jeg har hørt at mye om folk som har begynt sammen, er at okay, vi tre vi driver på, og så er det mye innsatt. Vi jobber 12, 13, 14 timers dager for å få til å gå rundt. Vi har ikke så mye penger å gå inn med. Vi leaser noe utstyr, og vi er i drift. Da. Og så får jeg med dame. Mm. Og synes det er greit å ha litt fri i helgen, for vi skal ut på litt ting og sånne ting. Mm. Men du og Oskar, dere kjører på fortsatt. Og så får vi da et overskudd i det selskapet, et aksjeutbytte på slutten av året. Mm. Da begynner kanskje dere å bli litt surmaga, hvis dere føler at jeg jobber 40% mindre enn dere. Og at det er kanskje grunnen til at vi har det, at det er et utbytte å ta, er for at du og Oskar gidder å trøkke de helgene og ta de siste jobba, de gode jobba som kom på kvelda da.
Eksempelvis vi får en veldig lukrativ jobb hvis vi tar nattkjøring. Noe ikke jeg har mulighet til, for jeg må kjøre unga i barnehagen på morgenen eller et eller annet. Hvordan skal du løse dette der? For dette er jo sånn, når vi begynner, så nei, vi skal gi gass alle mann, vi kjører, alle er veldig, veldig gira på det, og så går det ett eller to eller tre år, og så får pipa. Skjer det ting i livet, og det er helt normalt. Det er jo ikke noe gærlig med det, men det vil bli veldig feil for deg og den andre partneren vår. Da. Ja, derfor bør man tenke litt på sånn i starten, og da er det jo dette med arbeidsplikt som kan settes inn. Ikke sant? Det er to måter å regulere det på. Enten er det hvor mye den enkelte tar ut i lønn, for man har jo sannsynligvis en lønn fra selskapet. Ofte er det da bare fastlønn, da, ikke sant? Det er jo, ja, men det enten så kan man regulere det gjennom lønn, eller så må det reguleres gjennom, gjennom utbytte. Og utbytte er jo da ikke så enkelt hvis man eier så og så mye hver. Da må du på en måte over i mer sånn, ja, mer kompliserte konstellasjoner med eventuelt å etablere indre selskaper og sånn, som jeg tror liksom ikke er... å anbefale for. Unnskyld. Men går det an å skrive inn på en måte, altså er det en grei sak at, at du sier at ved start her nå, så skal vi ha logging av timer. Alt som skjer, om du da står og bytter olje på maskiner og sånn i helgen og sånne ting, at du da på en måte har en plikt å skrive timene på det, at det skal kanskje ta hensyn til på slutten av året, eller? Det som er naturlig i en sånn aksjonæravtale er jo at du tar inn arbeidsplikt, og så du sier noe om det forventet arbeidsinnsatsen. Og så er det sånn at må du ha noen mekanismer da, hvis det ikke oppfylles. Ja. Ja, hva gjør vi da? Og da, er jo, da, må er det, da må det også stå i aksjonæravtalen, ikke sant? At da har for å si det, to av dem rett og slett anledning til å sparke ut den tredje, for å si det litt sånn enkelt. Ja. Hvis man har kommet frem til at man ikke blir enig, og man ikke klarer på en måte å fordele dette på det man opplever som en riktig måte, og det er i sånne situasjoner du må ha beskrevet på en måte hvilke plikter som ligger der, og hvilke konsekvenser du får å bryte de forpliktelsene. Og da må det jo fremgå at en av konsekvensene er jo at man kan bli utløst da. Ja, for det er jo litt greier hvis du har det svart på hvitt, og vi er enige om det mens vi alle er venner, så er det litt lettere for deg, ja, men August, dette har du skrevet på, dette var vi helt enige om for ett år siden. At her skulle vi jobbe likt, og det gjør det ikke nå. Vi jobber nøyaktig 50 timer mer enn det hver måned. Og så må du også stå sant, i en sånn situasjon, for det er da du kommer på spissen, hvordan skal aksjene prises? Ja. Verdsettes. For hvis du da skal på en måte kjøpe ut da, en av dine kompanjonger. Som ikke har gødde vært med dratt lasse. Så må du i hvert fall stå noe om hvordan dette skal prises. Så det er det fornuftige å innta i sånne aksjonære avtaler. Ellers så tror jeg at de fleste tilfeller så må du, jeg tror det beste rådet er at du liksom tenker om to ganger før du på en måte innleder et økonomisk samarbeid med noen som du ikke kjenner alt for godt da. Ja. Men så er det som du sier at livet forandrer seg, så det, og sånn er det for alle. Så det er da du kommer på spissen og har noen reguleringer i aksjonæravtaler gjerne. Men jeg skjønner jo sånn at for at man skal få med seg alle de punktene og gjøre det på en riktig måte, så bør vi kanskje ikke gjøre det på kjøkkenbordet. Dette er kanskje en typisk sak vi kan bruke noen kroner på en advokat, som har vært borte i det før og sett det før, og så si at de punktene vil jeg ha med seg dere. Ja, for da er du like mye en rådførende part som den som utfyller kontrakten, egentlig. Ja, det er det. Det blir jo da en rådgiver i forhold til hvis jeg for eksempel skulle gått inn i et sånt oppdrag, så ville det være først å liksom kartlegge hva er det disse tre i det tilfellet er, da, ønsker. Hva er det de ser for seg i fremtiden? Hvilke risiki er det vi ser? Altså hvilke risikomomenter er det vi liksom ser foran oss? Og kan man da bli enige om en regulering? Og da går det jo på, man har en regulering på liksom hva som skal legges ned av innsats, hva er det som forventet? Og hvordan man skal håndtere hvis det ikke overholdes. Og da vil det siste konsekvens bli at på en måte en eller to, eller hvordan det blir, da, må ut av firmaet. Og da må du jo løse det på en enklest mulig måte. Da. Uten, eller med minst mulig tvister. Da vil en regulering i aksjonæravtalen kunne være til hjelp. Det er helt klart. Jeg skjønner det er veldig vanskelig å svare på det, men la oss si at dette er et type anleggsfirma vi snakker om her nå. Hva kan de forvente seg i kost for å få den rådføringen satt opp i en kontrakt som,
som du kan på en måte putte i en bankboks og vite at står til sitt. Ja, det blir jo, vi jobber jo på timer vi advokater, så det er jo ikke så enkelt å si det i forkant, men hvis man, hvis dem det gjelder vet, altså har en oppfatning selv av hva er det vi egentlig vil ha i en sånn avtale, ja. Og at det mer blir litt sånn rådgivning rundt det, mm. så er det ikke mange timer man trenger til det. Det kanskje det koster 10.000, 15.000 eller noe sånt. Men, ja. Men da har du lagt ned nok energi hos en advokat til å være sikker på at du har et dokument som kan støtte og være trygghet for alle. Ja, det vil jo da være et styringsinstrument, ikke sant? For forvaltningen av det selskapet. Det er en ganske liten investering da, med tanke på hvis det selskapet får en verdi av 10-20 millioner eller begynner å omsette veldig mye, ja. Så er det ganske billig billett inn da. Det er en billig billett inn. Så vi må også si at sant, hvis man kommer mer sånn med åpne kort, man bare spør, kan dere hjelpe meg å sette opp alt dette her? Ja. Da blir det naturligvis et annet opplegg, for da må vi mer inn og begynne å spare mer for å finne ut hvordan dette ligger an. Ja. Men hvis du kommer en sånn som jeg tok utgangspunkt i, jeg kommer og sier at det vi trenger, vi er liksom usikre på det og det og det og det. Mm. Det trenger vi å snakke litt rundt, og så finne egnet modeller og formuleringer. Da er vi nede på en sånn pris som jeg nevnte. Mm. Kult. Det er det. Jeg tror det er mange som har spart seg mye hubry hvis de kanskje har gjort det. Ja, du ser jo, og det er jo ikke veldig uvanlig det at det oppstår uenigheter sånn i virksomheter. Det er ikke uvanlig i det hele tatt. Er det noen sånne klassiske problemer som ble dukket opp? Jeg tror du har vært inne på mye av det klassiske det du har spurt om her, for det er jo gjerne sånn at man starter, og så har du en felles idé om hvordan dette skal gjøres, og så endrer ting seg litt underveis. Og så er det kanskje en eller flere som føler man drar lasset veldig, og at den andre blir mer og mer en gratis passasjer, ikke sant? Det er veldig vanlig. Jeg har vært borte i flere saker hvor man har sånne situasjoner, og så ender det jo gjerne da med... De fleste sakene jeg har vært borte har jo endt i forhandlinger, ikke sant? Hvor man kanskje finner ut at da får man gå og vertel sitt, og så handler det om å bli enige om overdragsaksjer og... Å opphøre arbeidsforhold, for det er jo noe annet, ikke sant? Når du er både ansatt og aksjonær i et firma, så selv om du selger aksjen din, så mister du ikke nødvendigvis jobben din, ikke sant? Det er jo et annet forhold. Mm. Så det kan jo også være en løsning i noen tilfeller, at noen tar over aksjene, men at du fortsetter som en ansatt. Mm. Så, nei, det er jo en sånn interessant sak, for la oss si at... vi for eksempel i Segen nå, vi skal gå et tak videre, vi ønsker å ha med en investor inn, som er med inn, og så sier investoren, jo, det skal være med på, men jeg vil ha 51% for å sikre pengene mine. Det sier jo de fleste investorer. Ja. Og da er det jo... Da vil jo jeg kanskje sitte etterpå, så føler jeg at da kan den bare sparke meg ut når som helst. Det kan han, men det er i sånne tilfeller, så jeg tror hvis du skal ha med deg en investor, så tror jeg de fleste investorer... Rett og slett, det er veldig vanlig da. De krever 51, for da har de kontroll på det meste. Men det er jo mulig å utligne etter noe gjennom aksjonæravtaler. Det er det. Uten at jeg kan si liksom nøyaktig hva du skal gjøre. Men du kan jo, du har jo aksjonærsitsen, og så er det sånn at som aksjonær, selv om du har flertall, så kan du binde deg i aksjonæravtaler til å opptre på visse måter. Og sånn ja, så selv om du da eier, så kan du liksom ikke da basic si at du går ned til halve lønnen av august. Ferdig. Ja, det går an å lage aksjonæravtaler som på en måte demper den makten da, ja. Som majoritetsaksjonær har. Mm. Det er, ja vi har sett masse, det er nesten bare fantasi på hva du kan ta inn aksjonæravtaler på sånne forhold. Ja, og da må man forholde seg til det i den tida som står i den avtalen. Ja, og bryte en sånn aksjonæravtale, det kan jo føre til erstatningsansvar blant annet. Mm. Så jeg tenker hvis du skulle, la oss si det skulle komme inn en investor her da, i CG Nord, så er det nok å måtte forvente at den investoren vil ha majoriteten, og da tror jeg at
forhandlingsrommet for deg da, som mm. gründeren, det vil sannsynligvis bestå i hva kan du putte inn i aksjonæravtalen. Mm. For jeg tror det vanskelig å få med seg investor, eller i hvert fall ikke lett da, mm. få med en investor som vil gå inn og egentlig ikke få innflytelse i deltatt. Nei, ikke sant. Nei, det veldig skummelt, for hvis man går inn med noen kroner, så... Da har du på en måte... Det er, du kan jo tenke så enkelt da, som hvis du, la oss se fra investorens side, mm. du går inn med penger, støtter da, investerer penger i et firma, så kan jo på en måte den majoritetsaksjonæren som da selv er ansatt i firma, hvis firma går ganske bra, men ikke sånn veldig bra, regulere selv hvor mye lønn han skal, ikke sant? Da blir det aldri en overskudd. Så blir det aldri en overskudd. Så der, men det kan også fastlåse da, i en aksjonæravtale også, da. Sånne ting kan du ta i en aksjonæravtale så, mm. Så det er aksjonæravtale er et middel for å da i noe større grad da, regulere den myndigheten som ligger til majoritetsaksjonæren. Men la oss si du eier 50% av selskapet her og jeg eier 50. Ja. Vi er helt like og så er vi jævlig uenige. Hvordan løser vi det? For da har vi en case. For da har vi like mange stemmer i hver av oss. Ja, da er det ikke så lett å få besluttet noe som helst. Nei, det er ikke noe... Nei, så det vil jo absolutt fraråde det at det er to stykker som skal gå sammen og så er det 50% hver hvis de ikke er enige om noe som helst. Det er jo stort sett det som skjer når folk starter et... Hvis du og jeg starter et selskap og sier at vi deler på midten. Årskog, ja. Vi er 50-50. Ja. Vi er like mye verdt begge to. Mm. Og så kommer vi et par år fram i tid. Og så står vi. Ja, da bør det kanskje i hvert fall være en aksjonæravtale på forhold til med slutt av orden og oppførsel som ja, ligger til grunn. Ja, hvis ikke så vil du ikke få gjennomført noe, ikke sant? Så det må jo være mulig å på en generalforsamling komme frem til et flertall. Mm. Hvis det er to aksjonærer og det er 50% hver, så er det ikke så enkelt å få besluttet noe som helst hvis de er uenige om alt. Nei. Så det, det vil jeg vel kanskje da ikke anbefale at man gjør det sånn da, for da vil det egentlig bare være blokkert. Mm. Hva gjør du da hvis to gubber skal begynne et selskap, og vi finner at vi går inn likt begge to? Og... Ja, hvis man gjør det, så vil du, når du starter opp sammen, så vil du jo da sikkert ha noen felles ideer om hvordan du skal gjøre, så de problemene igjen oppstår nok sannsynligvis ikke med en gang. Nei. Men kunne det da vært en idé å si at ok, vi har det selskapet her, det er en August og Møritz, det er 50-50, hadde vært en idé at vi har vært vårt selskap på utsida der igjen, så de midler vi tjener, så har jeg i hvert fall muligheten til å investere de overskuddsmidlene mine på et eller annet som er fornuftig. Da. Ja, tenker du som holdingsselskap nå? Ja, kanskje, noe sånt nå, rett og slett, for å bare ja. At det da gir det er... meg større muligheter. Da, for å si at hvis jeg tjener de penger, da, så sier du at nå skal vi ta ut aksjeutbytte, jeg vil ha penger, jeg skal til Gran Canaria og feste, så vi tar ut 1 million hver nå. Mm. Og så sier jeg, nei, men du kan vi ikke putte de pengene i en eiendom i stedet, i stedet for å ta dem ut nå, kan vi sitte her litt rolig. Sier du, nei, vi skal ha det ut. Har jeg da et holdingsselskap, så kan du i hvert fall putte den millionen inn der, og så slipper du å ta skatt ut av det. Ja, og så det, kan jeg eventuelt... Ja, det kan jo være en løsning på det. Men så dette, trygger jeg meg litt da, i hvert fall. Ja, da har du trygget deg litt, men jeg tror... det å være sånn 50-50, da er du, det, jeg tror ikke vil anbefale det. Er dårlig grei. Det er for vanlig at det er et flertall. Ja. At du har en aksjonærfordeling som gjør at det er mulig å få et flertall. Hmm. Enten at det er flere aksjonærer, eller at den ene har da litt mer enn den andre. Hmm. Og så må man da bare akseptere at den som er i mindretall, den har faktisk ikke så mye han skulle sagt, med mindre du har en aksjonæravtale som demper på en måte myndigheten til majoritetsaksjonæren. Mm. Sånn er det. Dette er ganske komplisert. Ja, det er jo komplisert, så det blir jo mye saker ut av sånne forhold. Så jeg tenker at et godt råd må være at man i hvert fall har et bevisst forhold til. Altså, det er to ting man må ha bevisst forhold til. Det ene er på en måte hvem man velger å starte med. Mm. Det er jo kanskje det viktigste av alt, egentlig. Mm. Men så kan jo ting endre seg og ting går litt galt selv om man mente man gjorde gode valg på hvem man startet med og det er da det blir aktuelt eller viktig da, å ha noen styringsverktøy som er brukbare. Mm. Blant annet en aksjonæravtale vil jo da kunne ha en del å si.
We'll be right back.